God morgen! Klokka er 8:50, og vi blir hentet klokka 9, og jeg har ikke pakka, så jeg burde gjøre det. Men først skal jeg ta med en snus, fordi alle hater meg, så ekstremt mye når jeg tar med en snus. Derfor skal jeg ta med en snus. Vi blir hentet av hun Mia, for hun skulle være med på det møtet som Marius og Kim skal på. Bare lastet opp en vlogg i natt, så jeg må bare lagre den sånn. Sånn! Åh, jeg hater å pakke. Det er så kjedelig. Men man må jo det hvis man skal ha med seg ting hjem da. Hadde jo vært en idé. Er det bare jeg som synes det er veldig ekkelt når liksom trusa går inn i... Ok, da skal vi se. Vann kan jeg jo ikke ha med da. Eller jeg kan ha det med frem til flyplassen. Men ikke etter det. I said I have it, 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 have it. Selvfølgelig tok ikke hotellet norsk til kort, så Kim er og skal ta ut penger i banken. Men jeg vil bare vise dere noe kult, fordi på Oslo S har vi tigeren. Altså, ja, dere vet hva jeg mener. Og her så har de en sånn ku. Det er dritkul. Din lens. Nei, Q6. Nei, det er ikke D6. Men når er det de stengte den her fra å være brønn? Nå, nei, men det er bare kunstverk jo. Åja, så har det aldri vært en brønn? Nei. Jeg trodde det var en brønn. Nå ble jeg litt knust, skjønte jeg. Jeg trodde det hele går, jeg. Hæ? Jeg trodde det hele går at det var en brønn. Men er det litt mer? Men det er jo et kumlokkort, ja. Ja. Den her en fall, ja, fordi folk er jo ikke sånn. Folk tar på den. Det her er fire skader fra hud. Ta litt mer på den. Nei, det holder med et touch a day her. Hyggelig det. Nei, man har jo gått litt berserk i Vigelandsparken nå, da. Man har jo blitt vant til at det er litt ekstra med dansker. Nå så er Kim og Marius på det her møtet. Klokka er 9:55, og jeg skal ikke være på noe møte, så jeg sitter liksom... Altså, det lokalet er piss stort. Det er noe alle, for dere som vet hva House of Nerds er, i Oslo. Altså, en sånn svær bygning hvor liksom flere YouTubers og sånt kan møte, og det liksom skal være sånn gaming room og aktivitetsrom og sånne ting. Så nå sitter jeg liksom her, da. Og det er drit mye mennesker her, og jeg bare sitter her og er norsk, liksom. Og så, dere vet jo at inngangen på Mac-en min er ødelagt, så jeg får ikke satt inn minnekort, så derfor så har jeg en sånn ekstern en som jeg putter minnekort i, og så setter jeg USB i Mac-en. Men nå er den her streket også, så jeg får faen ikke redigert eller noe, og jeg har ikke internett, så hva faen skal jeg gjøre? Jeg kan lage thumbnail til vloggen som dere sa i går, liksom, det er det. Så jeg må finne meg en ny sånn her. På Klaas Olsson eller noe. Faen, ass. Jeg har hatt den i 2 år, da, så... Det er bra jobba. Nei, det bønner! Det er kviksa! Dette var det første Kim spotta, da. Vi skal inn på bibliotek, og det første han ser er lekeplassen. Det er det som betyr noe. Det er hans liv, da. Så. Fan. Sånn, ja. Skal ikke jeg slenge deg den nå? Jo, gjerne det. Skal slenge meg litt. Skulle ønske jeg lese mer bøker, ass. Jeg kjøper bøker, fordi at... Ja, men jeg leser liksom sånn 20 sider, og så orker jeg ikke mer. Åh, Gud. Jeg er litt usikker på hvorfor vi er her, men vi er i hvert fall på et bibliotek, så... Her er det sånn barneavdelingen. Her hører jeg hjemme, eller Kim, for den saks skyld. Åh, Gud. Yes. Spot on. Det verste er jo at beina mine får faen plass i disse skoene her. Nå er vi i Nyborg her, som vi skal ta toget fra. Det er så mye jeg har kjørt oss, men yes, vi har kjørt litt rundt her, fordi det var her Kim vokste opp. Så han har vist oss litt sånn forskjellige steder. Han gikk på skole, hvor han bodde og sånn. Så det er så koselig. Og nå er vi på vei til en eller annen kolonihage. Det er så fredfullt her, og det er sånn... Jeg blir så glad av å være her. Jeg savner god. Det her, det byggede meg og mine fætter en sommer. Det er super nice. Kims hytte. Og her er du hver sommer, Kim. Det er memories. Memories. Sjekk den bilen her. Holy mother fuck. Fy faen, den bilen er god. Jeg får ikke noen lang. Nå har vi kommet oss på flyplassen. Jeg er faktisk usikker på hva flyplassen i Danmark heter. Jeg vet at i Oslo så er det jo Gardermoen, og så er det Arlanda, eller Arlanda i Sverige.
Her er jeg veldig usikker, men nå har Kim å kjøpe seg øl. Vi har gått litt rundt for å prøve å finne øl, men det var veldig vanskelig, og han ble litt sjokkert siden det er Danmark, liksom. Hallo, her må du ha øl. Jeg har kjørt tog litt hit og dit, og nå er vi endelig her. Klokka er 4, og flyet går om en time. Så vi skal bare sitte og chille litt, og så er det taxfly her. Men jeg tenker at jeg tar den når vi lander i Danmark, fordi, nei, i Norge, fordi Marius mente at det var billigere på taxfly i Norge. Så er det nesten ingen her, så du følger da hele taxien for deg selv. Ja, jeg ser det der. Hva er det? Jeg er bare interessert i prisene da, Lol. Hvor skal vi gå nå, her? Verdens beste forbilde. 170... Oi, det var ikke gærlig. Ja, takk. Si. You're mine. Alkoholiker. Yes. Hei, på vei ned. Bra. Nå er jeg på Oslo City og skal lete etter en ny sånn adapter-ting til... Oh my god, denne her er så fett. Det kommer en sånn dame inn der, skal vi se. Men jeg finner ikke Klaas Olsson. Accessory, mat og drikke, servering, gate. Har du ikke Klaas Olsson da? Er det særlig, det finnes ikke en elektronikkbutikk på Oslo City? Faen, er det for noe piss? Hei, Pivs. Nå er jeg hjemme igjen. Og rett før jeg setter på Teen Wolf på TV-en, så tenkte jeg at jeg skulle vise dere kjapt hva jeg kjøpte på taxfree-en. Det var ikke noe big, egentlig. Jeg kjøpte en, faen her ligger det i kjøleskapet da, men jeg kjøpte en stor sånn maxi-pack med non-stop, fordi jeg er jævlig glad i non-stop. Og så kjøpte jeg dårlig forbilde. Den største Jägermeister-flaska du kan finne til prisen av den billigste i Norge. Så veldig fornøyd med det. Og så kjøpte jeg snus, og så kjøpte jeg det spannet her med søpledinga, fordi jeg elsker søpledinga. Og jeg skal kose meg, for å si det sånn. Så nå skal jeg sitte og lage polarbrød. Så det blir bra. Og jo, og så kjøpte jeg den jeg fant etter jeg gikk på City. Så gikk jeg over på byporten, og der hadde de på teknikkmagasinet. Jeg bare håper det er med USB her. Ja, det finner ut. Men nå skal jeg kose meg med mat og serie, så snakkes jeg etterpå. Hei da!